Og det sier å tro. Hvordan skal jeg svare på det? Det er en følelse man har. Vite at du ikke er alene. At man har noe man kan se opp til hvis liksom noe er vanskelig, så man kan liksom få hjelp fra, på en måte. Da føler jeg at det jeg er lei meg for, kanskje ikke er like viktig lenger. Da føler jeg at noe er riktig og viktig for deg. Det å tro.